Sveriges største fotballstjerne Zlatan Ibrahimovic hyllet i går Qatar og Qatar-VM. I dag kom reaksjonene, blant annet fra vår egen landslagssjef, Ståle Solbakken. Hva ville du høre? Noe annet? I går overrasket Zlatan mange med sine uttalelser om Qatar. En av dem er Norges landslagssjef, som har vært tydelig kritisk til landet. Jeg synes det var en bemerkelsesverdig uttalelse, det må jeg si. Svensken besøkte Qatar i november og så VM-finalen. Og i går fikk han spørsmål om sitt opphold der. Organisasjonen, 10 poeng. Opplevelsen, 10 poeng. Matchen, 10 poeng. Publiken, 10 poeng. Måten, 10 poeng. Resan, 10 poeng. VM, 10 poeng. Alt var 10 poeng. Overfor SVT vil han ikke svare på spørsmål om brudd på menneskerettigheter, men skryter samtidig av landet. Qatar som land. Jeg tror det er et system som funker. Finns det noen droger? Nei. Om kriminalitet? Nei. I Sverige finns det kriminalitet. Og veldig mye. I et sånn kontrollert samfunn som det er, da, på den vonde siden, holdt jeg på å si, så vil jo... Så sier du seg selv at den uttalelsen er, ja, synes jeg da, veldig på kanten.